Hei og velkommen til en podcastserie med Learn og Sivak på 8 episoder. Denne serien dreier seg om å skape nye sirkulærøkonomiske verdikjeder som gir økt verdiskapning og konkurransekraft basert på resirkulerte ressurser og ny teknologi. Temaet I dag hvordan skaper man vekst gjennom da godt samarbeid, konkret samarbeid, samarbeid mellom utradisjonelle partnerskap, mellom for eksempel privat og offentlig sektor, og med bærekraft som hovedfokus og teknologi og innovasjon som gode verktøy. Dette bakgrunnen, hele beskrivelsen av Sivak Klyngen, og gjesten vår I dag styrelederen fra Sivak, Asle Haslevold. Velkommen, Asle. Takk for det. Det var hyggelig. Spennende å få være med I en sånn type podcast. Det jo nytt egentlig I min bransje, og jeg tror det blir viktig at vi spiller på lag I nye media fremover. Ja, du, dette her ikke bare nye media, men dette ny strategi, og jeg skal legge på 2-3 ting her da, før vi snakker om Sivak, så skal jeg snakke bittelitt om Learn-modellen. For det vi veldig opptatt av, Asle, at det skal være ikke bare podcaster, men det kunnskapsprogrammer, så noen kan velge å høre på det som en podcast, det gjør 90% av lyttere, og bland de lyttere så har vi da ansatte I alle medlemsbedrifter I den flotte klingen deres. Men det noen som liker å se på folk, så de vil kanskje se på første 10 minutter, og så bare høre på resten. Ja. Det noe med å kunne forestille seg person bak stemmen. Og så lager vi quizzer, og vi lager gruppeoppgaver, og vi lager tekster, artikler, korte videooppsummeringer. For poenget at det 2-3 pedagogiske effekter som kjempeviktige. Det første blended learning, hvor man kan bruke litt forskjellige formater. Og så det omvendt klasserom, som dreier seg om å høre på noe foredrag, samtale, alene. Og så møtes I grupper for å diskutere, sosialisere og aktivisere kunnskapen. Og det egentlig disse diskusjonene som vi håper at folk tar etter å ha hørt på de samtalene, enten da I organiserte former, som da I Sivak, som vår bedriftsintern opplæringskunde, eller I egenlagede grupper med sine læringskamerater, som gjør at kunnskapen sitter og blir eiet personlig av de som hører på dette her. Det rett og slett kjedelig å sitte på et foredrag og gå hjem og glemme det, lese en bok og gå hjem og glemme det. Mens det å kunne krangle litt med de du glad I og de du respekterer, om hvordan kan jeg få bruke disse ideene I det jeg gjør til daglig, gjør at ting sitter. Og dette med å jobbe I konkreter også kjempeviktig, fordi vi tror at den nye innovasjonen kommer I like stor grad av for eksempel deres medlemsbedrifter som fra professorer fra de største business og andre skoler I verden og I Norge. Innovasjon skjer I konkreter I dag, og den skjer hos de som gjør det. Og det å hele tiden forbedre litt, det denne lean, både leveransemodellen, men også lean strategimodellen for alle våre bedrifter. Og det siste poenget som veldig viktig for oss at dere får lov til å bli litt kjent med hverandre gjennom å høre på hverandre. Og unntak så oppdager vi at det finnes folk med utrolig spennende både erfaringer selv og problemstillinger til de andre I denne felles verdikjeden. Sånn at medlemsbedriftene hos dere kan da få lov til å komme med oppdrag til hverandre, eller kanskje invitere andre til noen felles oppdrag. Og der Sivak en utrolig, utrolig interessant case for oss å få lov til å jobbe med, for dere har et helt unikt utgangspunkt I forhold til deres opprinnelse fra kanskje offentlig sektor og gjenvinningsbransje. Kan ikke du si litt grann om... Nei, forresten, vi kommer til Sivak om et bittelitt øyeblikk. Men jeg må bare få bli kjent med deg bittelitt. Det en annen del av Learn-modellen. Vi liker å ha litt personlige samtaler med flinke folk. Så hvem Asle? Eller Asle, det det første du kan lære meg. Ja, det noen sier Asle og noen Asle. Det kan du velge selv, da. Det bestemt. Eller, ja. Det får du vurdere og si hva du har lyst til selv, ja, men...
Ja, jeg jo da administrerende direktør i et avfallsselskap som heter Midtre Namdal Avfallsselskap, som da i nordre del av Trøndelag. Da vi i et område der det bor relativt lite folk, og vi har store arealer, så i hverdagen så jobber vi veldig, veldig mye med logistikk og utfordringer rundt det. Men så det jo sånn da, at vi som bor her, vi har mye plass, og på fritida da, så har vi jo ofte interesser som gir muligheter der vi bor da. Det kan jo være jakt, fiske, friluftsliv, som jeg interesserer meg mye for da. Så ja, veldig mange aktive med i idrettslaget som med barn, og det veldig mange som engasjerer seg. Kanskje litt annerledes enn i større byer der. Kanskje ikke så vant å engasjere seg og være med på alt det, men i distriktet må du være med liksom barna dine og hjelpe til for at det skal være noe aktivitet i hele tatt. Så det blir litt annerledes, men det er jo hyggelig. Denne digitaliseringsbølgen som vi så nå i korona kan være kanskje et av de viktigste gavene til distriktspolitikk i Norge, fordi nå kan man på en måte få det beste av begge verdener gjennom da digitale arbeidsmetoder og alle de gode fordeler ved å bo kanskje utenfor de største urbane sentra, hvis det det man foretrekker. Veldig glad for at du sier det, og det jeg tenker jeg at gjennom denne typen måten å lære på, så tror jeg at vi som bor i distriktene får nye muligheter. Det er jo sånn at i fremtiden så må jo alle bli flinkere på alle måter, og vi må ta del i utviklingen, og vi må ta del i kunnskapshevingen, og det er jo mange måter å gjøre det på, men den måten her med podcast og learn, det synes jeg kjempespennende, så det blir viktig for oss fremover å tenke på nytt og nye måter å gjøre ting på, så jeg gleder meg til å få gjennomført det her. Ja, du Asle, jeg har lyst til å spørre deg litt til, for SIVAK da en klinge, den fokuserer da på gjenvinning som problemstilling, og så masse teknologi og innovasjon, gitt at dere nærme både NTNU og mange andre utrolig spennende, altså SINTEF, og at det en verden av teknologiinnovatører, pluss en problemstilling som dere kjenner veldig godt historisk, men dere har en opprinnelse i offentlig sektor, hvis jeg har forstått deg riktig. Ja, nå skal vi snakke litt om SIVAK, og jeg har lyst til å spørre deg, hva er det med Trøndelag som gjør dere så flinke med innovasjon i offentlig sektor? For jeg har nå hørt mye om samferdsel i Trøndelag, og det er også utrolig spennende. Nye helseløsninger i Trøndelag, på systemiske problemstillinger som dere løser i samarbeid med utgangspunkt i det offentlige, og løsninger fra det private. Hvis du kan også tenke litt sammen med oss på hvorfor funker det? Ja, nå så sa jeg litt om det her i sted. Det sånn, når du bor i distriktene, så må du være med og ta del i det som for å skape aktivitet. Altså, vi vant det fra vi små, at alle må stille opp, og vi må hjelpe hverandre, og det tar vi med oss når vi blir større. Skal vi skape en utvikling, så må vi samarbeide, og det tror jeg at vi har hatt et fortrinn, vi som bor i distriktene, og så vi skjønner at det må til for at vi skal få til noe. Og det er spesielt for Trøndelag, vet ikke jeg da, men det har i hvert fall skapt et unikt miljø rundt SINTEF, NTNU. Vi har jo flere miljøer i Steinkjær, det er jo god utvikling. NIBIO er jo fremadstormende innenfor grønn sektor. Det er mye spennende som skjer på forskning, og det tror jeg er kjempeviktig fremover. Vi må bli flinkere på å ta vare på jorda vår, og vi må prøve å bruke litt mindre ressurser enn vi gjør i dag. Utviklingen viser vel det at det blir mer og mer folk, og i hvert fall i den meste delen så blir vi rikere og rikere, og det ser noe ut som vi bruker enda mer og enda mer, så skal vi nå etter hvert prøve å få alle opp på samme nivå, så blir det vanskelig for at det går rundt hvis ikke vi blir flinkere da, til både å bruke mindre og gjenvinne mer da. Så her er det mye spennende som må skje fremover. Men det er likevel noe som skjer i at jeg har inntrykk at deres offentlig sektor er veldig flinke til å sette ut en del bestillinger. At de er en veldig kunnskapsrik og krevende bestiller, men at de er veldig, kanskje usedvanlig åpne for godt samarbeid med privat sektor. Ja, altså hvis man tar utgangspunkt i det offentlige, så har man jo for så vidt skjønt at det er ingen konkurranse mellom de offentlige selskapene, om det er i Namsos, eller om det er på Steinkjær, eller om det er da i Orkanger eller Trondheim.
vi har den samme utfordringen og vi har de samme målene. Og da er det jo viktig at vi setter oss ned sammen. Vi prøver å finne ut hvordan skal vi nå målene. Det ene kan jo være å sette ut et anbud, det andre kan jo være å samarbeide oss imellom, lære av hverandre. Det er jo kanskje det viktigste vi gjør. Og det har vi stor erfaring med i Midt-Norge. Altså, det er over 20 år siden avfallsselskapene i Midt-Norge gikk sammen og startet avfallsforum Midt-Norge, der man har som målsetting om å lære av andre, se hvem som gjør ting bedre enn oss, vise hvordan det kan gjøres. Og over tid så har det her fått utviklet seg, og vi ser jo det at vi har lært utrolig mye av hverandre. Vi er veldig like i avfallsbransjen i hvert fall, og vi har behov for å videreutvikle oss. Og så var det det med det stopper liksom litt opp etter hvert når du har samarbeidet over 20 år. Du har behov for å få nye impulser. Og hvem andre er bedre enn det private, du nevner jo det, sant? At vi har behov for å få inn nye impulser. Kanskje om det er konkurransutsetting, kanskje det er samarbeid, det kan være begge delene. Så vi må tenke nytt. Og de private kan tenke litt annerledes enn de offentlige. Og da er jo kunsten å prøve å få det her 1 pluss 1 til å bli mer enn 3, da. Det er jo det vi kjemper med alle sammen. Så på et eller annet vis utfordrer hverandre, peker på hva er som trengs av utvikling, hvor ligger utfordringene. Kanskje har private, kanskje har offentlige, det kan jo være et samarbeid. Det er mange nye måter å se det her på, men til sammen så tror vi at vi løser det bedre enn vi er i dag, da. Og det er det viktige med SIVAK, altså at vi prøver å knytte oss sammen i en klynge. Klyngeutvikling er jo viktig, også dele og videreutvikle kunnskapen, se hvem som kan samarbeide bedre enn man gjør i dag. Prøv å legge utfordringer på bordet, diskutere i grupper. Og det er så spennende, de her SIVAK-prosjektene, for det med å åpne alle sammen som er med inn, peke på utfordringer den ene har, så kan jeg spørre om det er flere som har lyst til å være med og dele den utfordringen, løse det her på sammen. Og det er jo hele poenget med SIVAK. Jeg synes du sa det så pent nå, og det er dette med felles eierskap til utfordringer. Ikke sant? Og at ikke det er sånn konkurranse og ikke tråkk i mitt bedd og sånt, men at det heller er ok, men jeg kan bidra med dette, og nå er det kanskje din rolle, og hvordan kan vi begge to, og hva kan jeg hjelpe med, og hva gjør vi annerledes neste gang? Og det er utrolig viktig å være i en sånn kontinuerlig utviklingsmodus også. Deres klynge er, eller si litt om når ble klyngen startet og hvorfor, og kanskje også litt grann av den forhistorien dere har. Hvorfor akkurat dere? Ja, for akkurat oss, ja. Nei, det er jo som jeg sa, det er jo avfallsselskapene i Midt-Norge har jo hatt et godt samarbeid, og det startet egentlig for 20 år siden der man da etablerte det her avfallsforum Midt-Norge, så har det bare det ene tatt det andre, og plutselig så har man utviklet en felles avfallsstrategi sammen, man har jobbet med felles avfallsløsninger, skal bli enige om å bli like på kildesortering for eksempel. Og så var vi på en avfallskonferanse der Per Erik Sørås hos Fylkeskommunen utfordret oss på å ta det her videre, og det var vi 2018-2019, så hadde vi jo behov for å diskutere litt frem og tilbake. Man hadde jo litt skepsis til det her da. Litt sånn kanskje frykt ifra det private, kanskje, vet ikke. Det kan jo være litt sånn alt nytt, det er jo spennende og utfordrende. Men i hvert fall så endte det opp med at vi ble enige med Per Erik Sørås om at vi skulle gjennomføre en forstudie, og vi utredet det her og fant ut at å etablere en klynge, det var jo fornuftig. Så 20. mai 2020 startet vi opp, og det er 4 avfallsselskap som sammen stiftet klyngen. Det var Trondheim, og så Remit på Orkanger, og Innherred Renovasjon på Levanger, og så M&A. Så da startet vi opp, og så da var det jo koronatid og alt det her, da, men vi kom i gang, og vi holdt det litt sånn gående, og vi ser nå at det har løsnet litt rundt koronaen, så er det kjempestor aktivitet i klyngen, og alle har lyst til å komme i gang med sine utfordringer,
har sikkert suttet og tenkt godt i de her to årene som har gått, og greier å peke på utfordringer som det er behov for å ta tak i. Og så bare vi får treffes litt mer nå, så tror jeg vi løser utfordringene fremover og får laget gode prosjekter, og forhåpentligvis så greier vi å finne ut av hvordan plasten skal materialinnes bedre, og treverket kan kildesorteres og gjenvinnes. Det er veldig mye prat om dette her mange steder, men jeg synes det forblir litt med prat, og det blir sånne symbolhandlinger hvor man putter inn en pappsugerør eller en treskje i stedet for plastikk, mens liksom alt øser over av plastikk for øvrig. Mens jeg har inntrykk at dere har vært veldig konkrete på en del prosjekter, og at det er i det konkrete innovasjon foregår hos dere, og det har jeg veldig sans for. Ja, det aller, aller beste eksempelet er jo etableringen av EcoPro og EcoGass. Dit sender vi i dag matavfallet og slammet vårt, septikslammet. Og så produserer vi da biogass, og restproduktet da er det gjødsel da, som vi har på Dyrkamark. Så bussene i Trondheim, de går jo på biogass i dag, og etter hvert som vi får utviklet oss, så tror vi at vi får biogassen ut i alle distriktene og kan kjøre tyngre kjøretøy på biogass da, som et alternativ til el. Så det er jo et veldig konkret og godt eksempel på hva samarbeid kan gi av utvikling og muligheter. Så det er jo egentlig et industrieventyr som vi kan lære mye av alle sammen da. Og kanskje også dette her med at disse offentlige selskaper har på en måte hver sin, om det er gjenvinningsanlegg eller logistikkløsninger, men det, for meg virker det som det er ganske store overføringsmuligheter der, og at det er en del både kunnskapsoverføring og kanskje noe logistikksamarbeid også. Ja, det er veldig stort samarbeid rundt det der. Da. Vi har jo ofte felles innkjøp, felles anbud på, ja, det kan være behandling av restavfall for eksempel, det kan jo være innkjøp av lastebiler med videre. Vi har jo stiftet et felles innsamlingsselskap sammen for å skape stordriftsfordeler. Så det er mange inne å ta tak i her, og det er mye bra å vise til. Vi har jo startet på et felles selskap innenfor IT, da. Vi kaller det for Re-IT, renovasjons-IT. Og der er vi i gang nå med å jobbe rundt digitalisering i avfallsbransjen. Da. Og vi er egentlig godt i gang og har jo fått på plass en min sideløsning, der du kan gå inn og se på ja, hvilken avfallsabonnement du har, du kan se hvor mye du betaler. Du kan bytte beholder, søke om fritak med videre, og det er jo bare starten på en sånn digital løsning som vi lager sammen. Og vi tror jo det er liksom starten på en fin utvikling innenfor det området der. Det er jo uendelig mye å ta tak i der, og avfallsbransjen vet ikke om noen senere enn andre, men vi ser at det er et kjempepotensial innenfor digitalisering og utvikling. Alle offentlige og for så vidt private skal jo levere langt bedre tjenester i fremtiden enn vi gjør i dag. Alle kjenner jo Nokia-eksempelet, sant? Så vi kan jo ikke somne på post. Så vi må ut og jobbe på. Og jeg synes vi sammen finner gode løsninger også. Så det gjør det mye lettere når vi står sammen. Risikoen blir mindre. Dere har 22 bedrifter nå i klyngen deres, hvis ikke jeg tar helt feil. Må bedriftene være i Midt-Norge for å få være med, eller kan alle som har noe å tilby spesielt relevant til avfallsbransjen søke å være med? Ja, foreløpig så er det Trøndelag som er vårt område, der vi ønsker å etablere samarbeid og utvikle fremtiden sammen. Det er jo ofte sånn at du kan bli for stor også, sant? Skal du skape utvikling, så er det avhengig av at det er, ja, du må snu deg raskt, du må være villig til å være med, og du må stå på, så liksom, hvis vi blir for mange, så er vi redde at vi liksom mister den snuenheten, nærheten. Ja. Og dette er bedrifter da, som kan jobbe med materialteknologi, IT, prosessteknologi, logistikk, så det er et ganske komplekst system man skal drive og optimalisere, og da trenger dere ganske sånn dypt tverrfaglighet. Ja,
Det jo pekt på at vi ønsker jobb med trevirke og biologisk materiale. Det kan jo være matavfall, slam, det kan jo være andre ting. Det disse to store områdene, så det jo jobbe videre rundt plass. Da. Det jo kjempestort og bredt område det som vi alle kjenner til. Vi har jo gjennomført en kjempestor plukkanalyse der vi har analysert avfallet. Og ser jo det at her det mye å ta tak i. Plast kan jo være igjen et område der vi ser at det mer plast i restefallet inn i det utsorterte ja, råvaren, da, som vi kaller det, da, i den rene plasten. Så det som bare peker på litt av de utfordringene vi står oppi, og hvordan skal vi løse det her? Er det maskiner som skal da sortere? Hvordan skal vi gjenvinne her plasten? Sant? Det er ikke nok å bare få den ut, du må gjøre noe med nå. Så det som er å jobbe på gjennom hele kretsløpet til plasten, sammen med private, sammen med andre, og så videre. Det er jo kjempespennende å få lov til å være med i en sånt. Og det er jo folk som er superinteressert, som er med i klinga og brenner litt for det her, og ønsker å skape en god utvikling. Da. Så er det jo lov å tjene penger også, for all del. Det, vi håper jo at bedriftene som er med sammen med oss tjener penger, da, som trenger det. Vi offentlig skal også drive effektivt, men vi har liksom andre inn, altså, økonomiske mål enn kanskje å skape et stort utbytte det gir. Da. Ja, det finnes både kortsiktige og langsiktige gevinster her, ja, og ja. Er det du som sa at avfall er gull? Nei, det var ikke meg det, men vi håper en dag at det skal bli det. Ja, vi håper det. Per i dag er vi jo ikke helt der da, det er en vei å gå, sånn at så først og fremst at folk skjønner at det er viktig å kildesortere for å skape gode råvarer, men også det å skape de gode gjenvinningsmulighetene eller verktøyene som gjør det mulig å gjenvinne og skape en sånn ren råvare at det går an å bruke den til noe. Det er liksom det kjernespørsmålet her. Jeg tror også disse andregangs bruk av både materialer, man kan snakke mye om sirkularitet og gjenvinning og bærekraft og sånt, men hvis ikke det finnes en infrastruktur som muliggjør det, så blir det en helt uoverkommelig stor og kompleks oppgave. Så disse her hjemmetraktene mine i Sør-Europa, det er ikke det at folk ikke nødvendigvis har en kultur for å tenke klima og miljø og bærekraft og ønsker renere by og renere jord, ja. men det finnes ikke et system som kan ta imot brukte batterier eller glass på en effektiv måte eller plastflasker, altså bare det der man har fått til i Norge med panting av plastflasker. Er en kjempestor hvis vi hadde klart å gjøre noe lignende med plastposer for øvrig, så har vi løst en så utrolig stor del av plastproblemet, ikke sant? Og det å ha hatt en offentlig sektor som tilrettelegger for denne infrastrukturen er en del av forklaringen at Norge er et rent land da. Ja, jeg er enig med det, men det er store utfordringer i Norge, og så er jo ikke noe legget skjul på at i Norge er vi stort sett rike alle sammen, og vi blir vel litt slappe da, antageligvis. Det er jo ikke noe kommende av det, og når det her plukkanalysene viser at det er tom panteflasker for mange hundre tusen da, i hvert fall i Midt-Norge i året, så da, det er litt sånn avskrekkende å se da. Hvor begynner du liksom? Du peker jo på at det finnes land som ikke har ordninger, og i Norge har vi ordninger, men vi bruker ikke dem, så det er jo litt sånn skummelt det jo da. Vi bor jo på samme kloden alle sammen, så det er jo liksom viktig å ta tak i de mulighetene vi har da, rundt oss. Vi må alle bidra. Ja, en av de tingene som jeg synes hadde vært utrolig spennende her, det er å utdanne folk, det er det første, og jeg ser på barna mine og generelt ungdommen, hvordan de tenker nå på dette med bærekraft, som egentlig er et sånt hygienisk ansvar for oss alle sammen. Og nå begynner barna å utfordre oss på hva slags bil vi kjører, og om vi faktisk orker å ta det ekstra skrittet med å resirkulere et eller annet som krever litt mer resirkulering, ikke sant? Og kanskje ikke kjøpe det du ikke
trenger du virkelig noe mer klær, mamma? Ja, men jeg har så lyst. Nei, men du trenger ikke. Og jeg tenker at det kommer mye godt ut av en sånn bevisstgjøring av folk, og så tror jeg det også å la folk forstå økonomien i det. Fordi det klart at på kort sikt så koster det kanskje litt ekstra å resirkulere, men på lang sikt er kostnadene ved å ikke gjøre det helt uoverkommelige. Så det å forstå økonomien i det er vel også en mulighet for oss alle sammen. Ja, det jo sånn at i dag så bruker vel vi cirka 1,7 jordklodas produksjon i året, så det betyr jo at vi tar jo ut langt mer ressurser fra jorda enn vi greier å skape på den, og det jo sånn, det jo litt sånn vanskelig det her store bildet her da. Vi vel sånn alle at når vi har mye penger så har vi jo sikkert lyst på nye ting, og vi må jo spørre oss om kjøper vi kvalitet, eller hva gjør vi? Kjøper vi den genseren som kanskje da 200 kroner dyrere, og kanskje varer 3 år i stand for en som ja, du må skifte nesten hvert år da? Ja. Det er noe å bli litt bevisst da, når du har mye penger også. Du vet, litt av problemet at ting har blitt så billige, og hvordan setter man virkelig pris på ting når det er så mye markedskonkurranse og driv mot sånn race to the bottom, men jeg tror at kjøper du noe som er skikkelig dyrt, så tenker du at dette må jeg bruke i 5 år. Ja. Så kanskje det er rom for å egentlig øke den der prisen betydelig for å nettopp... Men du, jeg var ikke klar over 1,7 ganger jordas produksjon. Man trenger ikke være sånn kjempematematiker for å regne ut at det er ikke så forferdelig mange år vi kan holde på med dette her. Nei, det vi råd til å ta ut ressurser. Vi er jo flinke og jobber å ta ut metaller og det som er vi, men vi er ikke så flinke på materialgjenvinninger. Så her er det noe å jobbe på fremover. Ser jo det er mye politikere som tenker gode tanker rundt det her og ønsker å ta bærekraft godt inn i de årene som kommer, og det tror jeg er ekstra viktig. Det er ikke nok å bare ta det inn over oss, vi må ta det på alvor. Altså jeg antar at i disse 1,7 ganger så er det ikke bare mat, men det er også sånne ting som energi eller metaller eller også alle typer ressurser. Så det er noen områder hvor det er lettere å skape nok, for eksempel på visse typer mat, men så er det andre også... andre områder hvor la oss si disse spesielle metaller som inngår i telefonene våre og PC-ene våre og klokkene våre og alt mulig, at det er der vi er ekstremt ille da. Ja, og klær da. Og klær? Ja. Bomull, eksempel. Ja. Så det er jo mye, det jobber jo klesbransjen på da, ser jeg det, og hvis man kikker så er det jo mye material gjenvunnet råvarer i klær etter hvert, og det håper jeg det kommer mer av fremover. Sånn at vi slipper det her klesbergene, men at det heller går an å material gjenvunnet både i isolasjon da, for eksempel på biler, hus, men også lage nye klær da. Ja. Det er jo fullt mulig i dag, men vi er jo ikke så flinke til å stille krav vi som kjøper de klærne da. Nei. Det er noe med det. Vi kikker vel bare på farger og utseende da, så tenker vi ikke mer på det sikkert. Ja, men det du sier er kjempeviktig, for jeg har vært innom en Hennes & Mauritz her om dagen, og de har veldig mange fine klær som det står responsible, ikke sant? Og så står det recycled polyester, og så er min første tanke at jeg er ikke lyst, ikke sant? Men det, ja, men, altså, det er her vi må lære at noen av disse nye materialer er minst like effektive, behagelige, varige som de originale materialer som vi alle sammen har vokst opp med. Ja, det er noe med det da. Men det jobbes jo på da, og det synes jeg er flott da. Det var jo nevnt at det var en sånn byttedag med klær på Levanger, og da det kom jo inn så mye klær. Ungdommene er jo så flinke å ta tak i de her utfordringene vi står i, og ja, for min del er jeg over 50, og jeg var den sinke på det området her i hvert fall, så jeg tror utrolig mye å lære av ungdommene, så hvordan de tenker, og ja, kanskje hvis de er lei av klærne, så kan de bytte dem i stedet for å kaste dem. Det er noe å tenke på det også. Det er i dongeribukse, jeg var kanskje ikke utslitt inn til at du har brukt den noen for ganger, men kanskje du er lei av den, den blir liggende i skapet, eller kanskje du kaster noe i verste fall. Ja. Så det er mange gode tiltak her da. På den andre siden, så
Vi var gårde og kikket på Hamar på Sirkula. Da har man greid å bygge opp ombruk, satsa på ombruk, og der har man ja, en sportsbutikk blant annet som tar inn brukte varer. Jeg synes det fantastisk å se at det går an å få det til. Du er avhengig av at det bor en del folk i området som synes er all right, men et snøbrett, da, det trenger jo ikke være helt nytt det, for du kan jo bruke det. Det blir jo stripete etter første gangen allikevel, så... Jeg vil gjerne ha en sånn butikk her på Fornebu, og tingen er at det trenger ikke være dårlig om noen er ferdig med å bruke det, ikke sant? Jeg satt og sorterte, jeg har fire barn og alle fire svømmer, og jeg måtte bare rydde opp i dette her svømmeskapet vårt i går kveld. Og hun nummer tre trenger nye svømmeføtter, trenger dem i størrelse 37-38. Mm. Og vet du hva, jeg fant... Jeg tror det var 8 par svømmeføtter i det skapet, og noe sånt som 5 av de parene er størrelse 40-41. Ja, noe typisk. Og så i stedet for å sitte der og vente på at den ene jenta mi skal trenge 5 par av svømmeføtter i samme størrelse, så ville det vært utrolig digg å ta dem med et sted hvor noen får brukt dem, uten at det er noe, liksom, altså... Det er sånn, du prøver å gi bort leker til en barnehage, de får ikke lov til å ta det imot, ikke sant? De skal ikke ha søppel. Så det er nesten sånn, hvor skal du med gamle leker? Nei, jeg så det var, snakker vi kanskje ikke om krig her i dag, da, men jeg så det var en del innsamling av klær til Ukraina, og det var man redd for det også, var innsamling av søppel. Vi er rå, synes jeg, hvis det er sånn at vi lever inn søppel da, når vi driver med innsamlingsaksjoner i dag da. Ja. Ja, liksom pussy tankegang, vi som har så mye. Ja. Nei, det er, men jeg tror det er en kulturreise egentlig både for oss og for hele verden. Jeg har masse venner i, altså jeg har vokst opp der i gamle Jugoslavia, og jeg har aldri sett en brukt butikk før jeg kom til Norge. Og når jeg har kjøpt klær til meg selv i en brukt butikk, så var det nesten litt sånn, altså at vennene mine i Serbia, hvis jeg prøver å kjøpe en gave, eller gi bort noe som jeg ikke bruker lenger, så er det litt sånn, har du ikke råd til å kjøpe meg noe nytt, så kan du like godt la være, ikke sant? Men det der med at jeg gjør faktisk noe som er bra for verden og for dem, det tar tid å utvikle den måten å tenke på, ikke sant? Det er helt ok å kjøpe brukt bunad til barna, det er helt fantastisk, det er et plagg som har blitt brukt 2 ganger, hvorfor, og mine skal bruke det 2 ganger, altså... Ja, dette er jo et kvalitetsprodukt som vi snakket om, sant? Altså det er jo noe det er lagt tid og energi, og man har gode råvarer, og det varer jo. Det er jo greit nok at man kanskje ikke bruker så ofte, men nå kan vi jo snakke om dressen min, jeg går jo ut i design før jeg sliter ut den i hvert fall, det er helt sikkert. Så. Den kommer så, tilbake i morgen før du sliter den ut. Ja, men det er bra det, Asle. Du, jeg har et spørsmål mot slutt til deg. Hva slags anbefaling har du til bedrifter i denne gode klyngen deres? Hva kan vi gjøre for at det skal bli enda mer samarbeid, enda mer sirkularitet? Ja. Hvor trykker skoen? Nei, det er det med å tørre. Det er det å tørre og samarbeide. Vi er tøffe og flinke i Trøndelag her, men der er det enda mer å gå på. Vi må tørre å legge utfordringene våre på bordet. Tørre å tenke at vi må ha med noen andre som er flinke for at vi skal lykkes med det her. Vi må ta oss tida til å bruke litt tid og få de andre til å modes opp litt på vårt nivå, og så at vi ser at vi sammen kan løse det på en bedre måte enn vi gjør alene. Jeg tror det er sjansen for både å få tilskudd til og med på det prosjektet er vi langt større med nå det, og nå måler på en helt annen måte, få folk inn som tenker annerledes enn oss, bryte med tankene vi har, og ja, jeg tror resultatet blir langt, langt bedre hvis vi tar oss tida til det. Vi har det travelt, vet du. Vi løper alle sammen. Vi er litt sånn fra gamle tida, så vi er sånn nessekonger, heter det her da. Vi var høvdinger nesten alle sammen, så, og det er litt sånn. Vi har det så travelt, og vi tror vi vet det beste selv, men ta oss litt tid, tenke litt gjennom det. Kanskje spille inn til klinga og høre om det er det andre som har samme utfordring, eller har lyst til å være med og dele denne utfordringen. Tror jeg man vil oppleve at vi vil nå helt andre mål enn om vi driver på alene.
Så det må være ønsket mitt at vi får inn enda mer prosjekter og utfordringer inn I klyngen. Det en fantastisk gjeng som med her, og det jo som du nevnte, forskningsinstitusjoner, det investeringsselskap jo med her, og offentlig selskap kjenner jo på hvor skoen trykker hver dag, og ja, det uendelig mye spennende å ta tak I, så bare vi lykkes med det, så tror jeg vi vil nå målene våre I klyngen nå, da. Med å materialgjenvinning og løse klimautfordringene kanskje og lokalt bedre enn I dag, så ikke internasjonalt, men en liten skritt for skritt. Foran sin egen dør? Sten. Ja, sten for sten. Og... litt ordentlig. Ja. Du, jeg har lyst til å bygge på det du sa, bare veldig kort. Det ene at en av dine tidligere medgjester I denne serien hadde et fantastisk uttrykk som jeg synes vi burde bruke mer, og det at man kan ikke være sirkulær alene. Ja. Så det et eller annet med hele forretningsmodellen I klyngen også, som passer så ekstremt godt med deres hovedtema. Og burde være et eksempel på prosesser, på måten å samarbeide på, ikke sant? Ja. Og så det andre, og det mitt hjertesuk til nordmenn generelt, jeg synes dere utrolig flinke teknologer, men ikke alltid like gode businessmenn. Og så synes jeg dere der jeg jobbet, det var et halvt norsk, halvt amerikansk selskap, så hadde vi alltid the quietly confident Norwegians, og disse her råe, aggressive markedsfolka I USA. Og jeg tror vi begge kan lære litt av hverandre, ikke sant? Og det å, at nordmenn ikke trenger å komme med alle svar, det lov å komme med noen spørsmål også. Det av og til det mest verdifulle du kommer med, det en problemstilling som du har. Ikke sant? At ikke man skal være så perfekt på alle svarene før man ønsker seg samarbeid. Da. Ja, veldig enig med deg der, og jeg nevnte jo at vi har jo finansieringsinstitusjoner med oss inn I klyngen, og det tror jeg vi trenger. Og som jeg sa her tidligere, at det må være lov å tjene penger I Trøndelag også. Vi kan være flinke på alle vis vi også, men skal vi skape utvikling fremover, så må noen tjene penger også. Og det må vi tåle, og vi må være med dem og applaudere dem når de lykkes med det, synes jeg. Så det synes jeg var et godt poeng du tok med der også. Det et område vi kan bli langt bedre I. Ja. Nei, dere har faktisk noen av de mest spennende venture capital-selskaper jeg vet om I Norge. Da. Og det har noe med den nærheten, ekstreme nærheten til noen veldig sterke teknologimiljøer, ikke sant? Ja. Så det å utnytte det også I dette her ekstreme privat-offentlige bærekraft og teknologi kombinasjon som dere har, kjempemulighet. Veldig spennende, Asle. Ja, det det. Da har vi gått tomme for tid. Jeg skal bare sjekke. Du har et veldig fint sitat fra Gro Harlem Brundtland. Jeg liker å legge det inn som en liten gave til lytterne. Vil du si hva det var, og hvorfor du liker det? Ja, jeg har gått på Norges landbrukshøyskole I starten på 2000-tallet, og på den tiden der var jo Gro Harlem Brundtland og Torbjørn Bjørnsen var jo de to store som jobbet virkelig med miljø og miljøutfordringene. Og etablerte jo miljøvernleder I kommunen på tida og var jo med og skrev hva heter han nå? Ja? Nå stoppet det helt for meg, vet du. Verdens... Brundtlandskommisjonens, vår felles fremtid. Ja, den var det. Og det var jo I den tida der at Gro Harlem Brundtland kom med slagordet fra verdensmøtet om klima og miljø I Rio 1992. Tenk globalt, det handler lokalt. Og det jo egentlig, har jeg tatt med meg inn I avfallsselskapet som vi jobber nå. Så vi har jo en slagord som veldig likt det. Jeg synes jo det viktig. Altså, vi må tenke stort, men det jo som du sa I sted, vi må feie foran vår egen dør. Det jo det vi kan gjøre noe med. Altså, vi lov til å tenke store tanker alle sammen, men vi lykkes ikke hvis ikke vi bare tar tak I de små utfordringene foran oss. Så. Grunnen til at jeg liker det så godt at jeg tror at det oppskriften på å faktisk gjøre noe. Og så være konkret og målbar, for ellers så blir det så uoverkommelig. Altså man fortaper seg analyser I stedet for å prøve å løse problemer da, I dag. Så kjempespennende.
Ofte så er det jo sånn, hvis du leser det her ved intervju av mannen på gata i avisa, så spør han hva han gjør for miljøet, så er det jo kildesortering man ofte svarer. Og det er jo det enkle og det konkrete, og det er jo det som vi må jobbe mer med i årene som kommer. Og vi snakket jo litt om klær her, og vi snakket litt om biler også, og det er jo mye å ta tak i for oss alle. Vi får begynne med den ene tingen, og så får vi ta det neste etterpå. Asle Hasselvold, styreleder i SIOAK, tusen takk for en inspirerende og lærerik samtale. Selv takk. Det var hyggelig å få være med.